Vi 8-3 i Herstad fra Distarbrian. Daniel Pauli Højgaard finner Ahmed Keita til Nenan Stankovic, men her stendte Tryggvi Askam. Pers 15 minutter i faren av Disney til hette hentur. Keita finner Johan Simon Edmundsson, 8-0. Etter by 8-3 Laxi 8, tirsdag som Toftamenn sitter av løykferna nyer. Henry Rupeksen til Toringar Akselsen og Uveru Felder. Brottsparsk. Det er enda for Jens Erik Rasmussen som vil sette seg skjøta. Han snudde Vlada Filopovic, Jaunløyker 8-8. By 8-3 vikskiftet gjør shotmåla ved trujere gamle Ole Olsen. Han er sjømauer, men har spalt fotball til han er ved hjemme i mittelturene. Det vil ikke så vel til honom Vodafone-linjen søgnasne, at han og by 8-3 har gjort avtale om at han skal være hjemme kappingarer ut. Toftamenn blir av 17 holdet gått så 4. Andri Olsen er 4. Her setter Nedente, men er ånever. Det er tullige 17 holdet til hette hender. Lenker bølter inn til Johan Simon Edmundsson, som kommer fra vi 0-7 Vestervegene. Her stender Keita, 2-8. Nolsjø Vester setter menn langt fram av vødlen. Toringar Akselsen vil ikke høy mot hans sti. Legger bølten inn i 16 meteren. Henry Rupeksen får skalle han i nete, men i rengstader. Vi 8-3 kunne økt om månen. Det er den til pura fryer, men trykker vi Askan Bjerger. Heimalie Ebestreimur har gjerne gåa rønt på en av veien. Arnbjørn Hansen atter omsett til Gudmund Nilsen, men UIF Malmauren hever temarhalt av støvene. Ta en 20 minutter spalter ta gestene og Fuglafyrre og koma av 8. Høgne Zakariasen fram til Antti Olsen, Bastren og Johanduna av Peter Dam Jakobsen, sier dommeren, brottspark til UIF. Antti Olsen skal skjøta, og han skårer trygt. Fullfringar og 8-8-0 vi Markaier. Ebestreimur røyner å bytje opp, men ta gonger nekmøyra strilti enda ofte hever gjort så hesson linon. Her vil jeg begge løygarar og avskåarar heva brottsparsk, tog tar halda at uiaffæren fer balten i hånduna. Ta 20 minutter etter av fyrre holdøyke henter hetta. Andras Gango langar balten fram, ver langt vi høttenon fram til Antti Olsen. Saric Hegneslia vujare vi høttenon, og ammalstrykene undje Daniel av lækjene, UIF av 8-2-0. Arnbjørn Hansen rønte. Fer her en gåan bast i høtte fra Daniel Davidsen, men toppskåreren fra i fjør hever ångtøy vært skarpare enn bant nå. Miskajus og Disnon ver at formanns, og i avskårerne hava etterlust setter av vødlen fyrir heimalige. Barur Olsen og Hans Paule Samuelsen. Og ta kjemur Møra Luiv i heimalige. Hans Paule fram til Leif Niklasen. Santos Hegneslia at Romse, og så skal Levi Hansen bæra seta foten av balten. 2-8. 13 minutter farner av Øren Holløyke og spenningur atter i Disnon. Ta bløv nek møra fyrre av spelen og tja heimalinon. Her kortene ånnek fyr tja Bari Olsen. Hans Paule litter inn i brottstøyen og fremstår Daniel Davidsen, men av tvart treie. Heimalige truster neggfesaløtene, men hever ikkje etnene vissar. Her omlai et kvarter etter av Disnon, Egil og Bø kommet fram vi, og lunsjer vi høttenon. Til enda vi at Brian Olsen fer godt skått av bulten, og så Jaunløyker 2-2 omsøyer. En rønt, aktor verjeløykaren Daniel Davidsen kommer fram vi, men bant opp om. Da dommeren brukslar fyrir søgnast og fyr, og atler 22 løykarner av vøtlenon vånbrottner ursliten. Det var verstene som løtte seg av Disney fra byrjan. Her det Jalgrim Eltur som røyner seg ved en skåt i høyre søye og bulteren fyr opp om. Men etter stått at høy kommer Arjamen inn i Disney, og her sender Jon Hansen Alex Mellengård av sted. Han legger han en 4 til Kenneth Jakobsen, men malmaveren bjargar Latlia. Jon Fredriksberg legger bulten en 4, men Aristide tryggur.
AB får fruspark i högre suje, Oli Hansen får høtt i an og legger han bak for føttene og avkjenner gamle Jobben Drengastein. Han skjuter, og så 1-0. Det er sast tydelig at Ronavskingar frustrerade og tar halda av fram via trusta. Boje Løgen røyner seg ved skåte, men reagerer ikke bøsten. Jan Martin Mortensen får en huan bøst inn i brostdagen, men velleggande Aristide en affär her han skal være. Og i 14. minuttet vil malskytten til AB Jobben Drengastein skifter ut, og innfyr han kommer Thomas Hans Robeksen. Etter hotna får Arjaman i allopp. Evrar Ble reker av sted. Han sender bølten fram til Kenneth Jakobsen, så legger han godt innfyrir til Nikolaj Eriksen som heil kicksar. Liskibæren Oli Hansen får en bøst innfyrir. Han skallar han til Øssur Dalbo som sender han videre mot malen, og bølteren innanfyr strykene. Men det har vært dømt fruspark, og Johan Davidsen skumpar Hein Stenberg innom linjerna vid bøltenen. AB sverrer atter. Johan Hansen sender Thomas Hans av sted. Han pura frøyer i høyre suje fram mot malen. Han legger bølten inn 4, og etter trukkaspel for bølteren og pum. NSOI det tatt vi. Øssur Dalbo får en lengan bølt sender han fram. Teker han nyer og skyter. NSOI rønner etter. Jonar Fredriksberg skyter en lengan bølt under brostdagen. Og i luftene Hein Stenberg og nærmeste Vian Inga Pedersen. Malmøveren misser bølten som endar i malen. Men en affär får Hegen fruspark og fer av vøtlen vid knænen ur li. Og tatt vi råk mellom leigarene. AB hei nødt sine trutjar utskiftingar og tog nøddest innskifte avleibaren Thomas Hans Robeksen er røyna seg i malen. Sørsta rønden og dissen kommer 11 minutter inn i ivetøyne. Jalgrum Elter teker og mamaveren Meinar Jensen får sørsta foten av bølten. Han skjuter, men bølteren fer ved søyna. AB vunnet så statisten 1-0 og NSOI rakte atler æresteg enn normale. KU får miskais i fyrre halvdje en gjelta møvlaga å letja seg 8. Erland Danielsen slipper inn HP-veierna, Veri Feltor, Eiler Rasmussen, ikke i Iva, brottspark. Hegen av lensene vil sette av kjota, men Søymon Rekvi Hansen vil lyse det av. Etter brottsparket ganger kjøtt nere bakka til KU. Hans Salé av retta stavnån, 1-0 til HP. Få minutter seitne etter gale til Gestenon. Antro av Fløton smekka til første fer, 2-0. Beina veien i seitne holdage vil distrin endelig avgjørdøren. Skåte fra Potmore Johansen vil avrata, 3-0 og HP av Siers Kaos. Ter Favo Ferner HP-verjan var sett under trusht, så han ikke så stinn ut. Kristoffer Jakobsen renner fra HP-verjene, 3-1, og er senter av spenninge i atter ut Disnon. Men HP var så nekta betra li i Gondadale sånn dagen. Ter stedfester dagsens maver Antro av Fløton. Han færte å sutja sera latt ut, og så 4-1. HP kunde om det var sinte mara neighbor vunnet vi en mara malon. Trødder Sikorsson og Samuel Kongsland. Omfram gledast sjálvan syren så kom til HP vias folkene eisne fruast at sutja Wagner Moore Mortensen atra linnom. Han hever vært borslur vekna sjoko, men nu kommet fyrir seg atter. KU først opp fyrir distarlåg pynta syndrom Ørstede. Sørmund Karlsø til 4-2, men det har brøyde lydtjo på at alt tro stiene vil ha verand i havn. KU må nå retter ankommer lei.